Visste du at Norge var det første landet i Europa som fikk en fungerende landslov? Det vil si en lov som var like for alle borgere i hele landet. Det skjedde i 1274, og det var Magnus Lagabøtes landslov, og det er den som ligger foran meg nå. Den loven, den var lov i Norge i over 400 år. Den overlevde svartedauden og reformasjonen og forsvant først med Kristian 5.s lov på 1700- og 1600-tallet. Og den loven var så radikale at når han forsvant 400 år etterpå, ja, da fikk fattige og kvinner og barn dårligere rettigheter enn det de hadde med en lov fra middelalderen. Magnus Lagabøtes landslov, den feirer 750 år i 2024. Og da er det nasjonalt jubileum, for dette er en lov som virkelig er verdt å feire. Og det er det flere grunner til. Det ene er at loven har formet Norge mer enn noe annet dokument antageligvis har gjort. Men i tillegg så markerer han noe som vi kanskje har glemt. Og det er at Norge i middelalderen var et ganske stort og viktig europeisk rike, og en del av den europeiske intellektuelle tradisjonen. Så den loven som ligger foran meg her nå, den kom til basert på de gamle tingene, de gamle tradisjonene i de norske samfunnene, men også samtidig basert på studier på universiteter i Nord-Italia, på kristenretten og romerretten, og lovarbeid i Sicilia og nord i Spania. Alt dette ble stått sammen til et lovarbeid som altså var radikalt og grensesprengende i Europa for 750 år siden. Og det er verdt å feire i seg selv. Den boka som ligger for meg nå, det er antageligvis den flotteste boka som er laget i Norge noensinne. Dette er Codex Hardenbergianus, eller Hardenberg-boka som vi ville kalt det på norsk. Den ble laget i Bergen på begynnelsen av 1300-tallet. Da satte munker, antageligvis fra Island, og tegnte små tegninger i begynnelsen på hvert kapittel. Det kalles illuminasjoner, og nydelige farger og ekte bladgull. Denne boka var lagmannen i Bergen sin utgave. Og det fantes antageligvis hundrevis av landslover rundt omkring i hele landet som ble brukt av lagmenn, av biskoper og bønder for å forstå loven. Bøkene var skrevet på norrønt, og det var kanskje en av grunnene til at landsloven varte så lenge, for den var skrevet ikke på latin, men på norsk språk, på norrønt språk. Men på 1500-tallet, ja, da var det ikke lenger noen som forsto det gamle norrønne tungemålet. Og disse dokumentene her, de gikk ut av bruk. Men akkurat denne utgaven, den var så fin og så vakker, at den tok Hedvig Hardenberg, kona til lagmannen i Bergen, med seg til København. Og der har han blitt bevart frem til nå. Nå er han tilbake i Norge og vises frem på Nasjonalbiblioteket og er en del av utstillingen knyttet til 750-årsjubileet for landsloven.